når vi sitter og ser på gamle programmer sånn som det her, hva tenker du på da? Nei, da jeg tenker på at dette er jo mange år siden, så jeg har hatt et langt og godt liv sammen med hestene, det må jeg kunne påstå. Du har kjørt utrolige 25 000 travløp, som er registrert på travsport.no sine nettsider. Hva tenker du tilbake på? Nei, hvis du tenker på som de begynte, jeg kjørte jo mitt første løp i 64 og vant for øvrig det da. Så da var jeg 16 år gammel, og jeg tenker på kjørestil og alt sånt, det er jo blitt sånn blitt bedre, får jeg vel si. Taktikken i løpet har blitt bedre, det har blitt mer jevne hester. Før i tiden så var det mye mer ujevne hester, lange tillegg gjerne og sånt, så det var at du bare kjøre på. Passere hester etter hvert hvis du hadde lange tillegg og sånt, men nå er det jo blitt mye jevnere hester, og du må bruke mer taktisk for egentlig å vinne løpet. Men sånn totalt sett, så er du fornøyd med det du har vært med på? Ja da, jeg må si det at jeg har jo fått, jeg tror jeg ble to ganger profesjonell champion. Jeg på Nesttun, når jeg var 18 og 19 år, så begynte jeg for meg selv når jeg var 20 i 1968. Og har jo sanket i sammen 30 championat etter det, så det var en som sa til meg da at 30 år i yrkeslivet, det er et menneskeliv, holdt jeg på å si. Så jeg må si jeg er fornøyd. Klarer du å trekke frem løp eller hendelser eller ja, noe du har vært med på som høydepunkt liksom? Ja, høydepunktene, de har jo vel kommet nå i senere år, sånn som når jeg vant treårsløpet med Elliot Frontland på Klosterskogen. Og har vunnet et par ganger det treårskampionat, eller treårsløpet vårt her ute med Uppercut Flevo og Bobbly Bob. Så det er vel de største løpene jeg har vunnet, egentlig. Mm. Du, Svein-Ove, hvordan opplevde du det i din oppvekst, liksom suksessen til pappa? Nei, det var, jeg begynte jo å gå på banen ganske tidlig, jeg er født i stall, så jeg har vært med igjen hele tiden. Han vant jo alltid jevnt og trutt med løp på Nesttun, og det var en morotid det. Han var jo begynt å kjøpe inn hester tidlig fra Danmark, og kom mange gode hester derfra. Så det er mange av de som jeg husker godt med inn, blant annet Fusse Damskjær, som var favoritten min. Er det et dumt spørsmål å spørre hvem som har forbilde? Jeg har mange forbilder, men jeg må si på akkurat det på å kjøre kaldblåshester, der er ikke så mange som går utenpå han, det er vanskelig kaldblås, der er han absolutt helt i toppen, og utenom det så har jeg mange alltid hatt forbilder som Gunnar Eggen, Asbjørn Mæhle og Ulf Thoresen ikke minst, så det har vært mange å se opp til, men når det gjelder kaldblåshester så er han blant de beste. Men hvor tidlig ble det klart for deg liksom at du også skulle gå i pappas fotspor da? Det ble vel med en gang jeg var født. Jeg har aldri vært inne på noe annet. Jeg har gått i stall helt siden jeg var født. Og det er det som jeg har vært drømmen min hele tiden. Og skole fikk være skole. Det var gøyere i stall. Ikke sant? Hva tenkte du og fruen om det? At han ville fortsette med det han også? Nei, det synes jeg var helt ok det. For han satt jo i fanget mitt og kjørte hest, for han var 3 år gammel. Og fikk egentlig gå den litt harde veien til å begynne med. Jeg hadde masse gode hester når han begynte å kjøre. Jeg husker første løpet han kjørte med Ole Sus, med prøve på ryggen, og vant med han. Og det var en litt sånn spesiell vanskelig hest. Så da, og Nils Skjold sa jo til meg tidlig her at han er guttunge, må du ta vare på, for han har talent. Så det ble jo egentlig tidlig staket opp på det settet da. Og så fikk han begynne å kjøre på, jeg hadde jo masse hester, men jeg hadde jo stallgutter som kjørte løp den gangen. Han måtte kjøre etter de og på de dårligste hestene. Hva skal du lære deg til å ta vare på sjansen å kjøre og få en premie på en dårlig hest og sånt. Og det lærte han faktisk ut av, og er jo blitt veldig god i taktisk, synes jeg da. Mm. Vi ser jo nå de senere årene, sånn som Eirik og Maris Høytomt, Geir Vegard og Magnus Gunnarsen. Kolle har også en sønn som er veldig interessert. Hva det betydde for deg som ikke minst pappa og liksom det familiemedlemmet å se at sønnen er ute i banen og gjør det såpass bra da? Jeg synes jo det var greier før, for da vant jeg flere løp enn han i året, så julemiddagen nå er litt kjedeligere. Men nå vinner jeg flere løp enn meg i året. Men ellers synes jeg det er kjempegodt, for det gjør jo til at jeg holder på lenger enn jeg egentlig var tenkt å gjøre. For han kan overta når han vil, og jeg kan gå her og tutle
og sånt. Så det at, og klart at han drar jo fremdeles hester på at han er blitt bra å kjøre og regnet for å være flink å kjøre. Og jeg drar hester på erfaringen min og sånt. Så vi har jo bra med hester hele veien og ganske fine hester, synes jeg. Utfyller dere hverandre godt som et team? Ja, jeg synes det. Han er god på, han har lang erfaring og flink på å balansere hester og utstyr og finne ut hva de skal gå med og sånt. Og der har jo fremdeles jeg, føler jeg har en del å lære på det området ennå, men han er god mann å ha i bakhånd på den kanten. Samtidig så jeg vil trene litt annerledes enn det de gjorde før i tiden, for å si det sånn. Så synes jeg det, vi kompenserer hverandre ganske bra. Tilbake igjen til liksom noen år tilbake og oppveksten din. Var det kun trav? Var det ikke noe annet? For å si det sånn, nå har jeg nettopp vært på en ferie nå, da, og det gjorde jeg blant annet for ungene mine sin del, at de skulle få oppleve en ordentlig ferie og sånt, for helt frem til jeg var 20 år, så har jeg vel aldri vært på noen annen ferie enn Jarlsberg. Har du ikke vært det? Nei, faktisk ikke. Ferien vår bestod i å sitte i en lastebil over fjellet med 3-4 hester på lastebil og campe der borte en uke, men jeg synes jo det var helt topp. Jeg kunne ikke tenkt meg noen annen ferie, så jeg skal ikke klage på det, men samtidig så er det godt å oppleve litt andre ting enn hest, så derfor tok jeg meg en ferie nå for at ungene mine skulle få oppleve litt annerledes, for jeg føler også at jeg har gjort litt det samme. Det har blitt mye Jarlsberg og Sørlandet på oss med mye trav, så nå tok vi oss en ferie uten trav. Men hvordan har du sett på de siste årene nå, hvor du har ligget på rundt 100 kuskeseire, så å si, hvert eneste år? Hvordan opplever du det? Det er, her for en del år siden så tenkte jeg å vinne 100 løp i året. Det synes jeg var uoppnåelig med å drive her i Bergen. Så når jeg klarte det første året, da tror jeg vant den 100. seieren siste løpet for kjøredagen. Så det var spesielt og moro. Og det er jo klart at skal du vinne så mye løp, så må du ha gode samarbeidspartnere. Og jeg har vært heldig å ha mange så jeg får kjøre fast for og sånt. Samtidig så vi har en del bra stallhester, så du vinner ikke løpet uten å ha gode hester, så jeg har vært heldig på den måten. Klarer du å sette ord på det, hva som gjør at han får såpass mye tillit og vinner såpass mye løp? Ja, det er vel for at han er blitt veldig flink taktisk, og for at han synes han tar vare på, godt vare på hesten i løpet. Det har vi snakket om mange ganger i oppveksten, at skal ikke bruke hesten så tidlig i løp, og hesten skal komme i mål med litt krefter gjerne og sånt, for å ta vare på han og sånt. Og det synes jeg han er blitt veldig flink til, og er veldig flink til. Men det er klart, det er jo sånn som vi har mast på hele tiden, for oppløpssiden er jo ikke her på denne siden, det er der. Så det at det er ikke verdt å bruke de for fort nedover her. Så jeg synes det er ganske naturlig å og at han er blitt så flink som han er, jo at folk bruker han på å kjøre. Er du fornøyd med svaret? Ja, nei, det var vel et ok svar det, så. Men jeg tenker på sånn som dere da. Dere er jo tross alt i familie, dere omgås hver eneste dag, men så når dere tar på dere kuskedrakta og skal ut der, så er dere konkurrenter ofte. Egentlig hver gang også. Hvordan ser du på det? Nei, vi tenker egentlig ikke på det, det er helt naturlig. Når vi er ute i banen der, så er han en like stor konkurrent han som de andre er for min del, og vi kjører begge for å vinne, så det er faktisk ikke noe vi tenker på engang. Det blir som vi alle vil vinne, han vil vinne, jeg vil vinne, så vi får ingenting gratis. Han har faktisk kjørt meg ned såpass at han har blitt utelukket også, så vi får ingenting gratis. Vi kjører jo på to forskjellige eier når vi er ute der, så det er jo eierne som skal ivaretas i banen, synes jeg, og det prøver vi så godt vi kan da. Følte du på det tidligere, når Svein Ove begynte å kjøre mye løp, og dere kjørte sammen, var det liksom, så du etter han og passet på at det gikk bra med han liksom? Ja, jeg må jo si det, når jeg kjører i samme løp, så tenker jeg ikke så mye på det, men det er mer spennende når du står og ser på løpet, og tenker på at, jeg får jo håpe at han ikke får være med på så mye i banen som jeg har vært, og for det at jeg har helt sikkert Norgesrekorden på å ligge igjen i banen, og fra alle posisjoner egentlig, så jeg har vært veldig, veldig heldig. Så jeg har sluppet fra det såpass som jeg har gjort da. Og du tenker jo på det som kan skje, men kommer i banen så har du egentlig ikke de tankene, men det er verre å stå og se på. Mm. Og det er som Ove sier da, du har vært innblandet i noen ulykker. Hva tenker du da når du ser liksom farsan gå i bakken? Nei, det er
For å si det så nesten blitt en vane det også. Vi tenker ikke så mye på det heller egentlig, for stort sett så går det jo bra, men det var jo den ene gangen her når han, det var en spesiell opplevelse når han knakk foten sin, og da sto han oppreist nede i banen der, og vi var ferdig defilert og skulle kjøre bort til starter, så skjedde det episode med han, og han sto oppreist, og så datt han rett i sammen og besvimte. Og da trodde jeg faktisk han var død, altså, for da, det hadde jeg aldri sett før. At han så regel, så hinket han seg ut av banen på en eller annen måte, men da ble han liggende. Så det var spesielt, og han forsvant til sykehus, og vi ble kalt til ny start, og det var finale i Vestlandsløpet, og det var spesielt løp. Jeg vant faktisk det løpet også, og, men det var spesielt å stå på sammen. I plass da, når ikke du visste hvordan det var gått med han. Hva gikk gjennom hodet da, egentlig? Det var mye rare tanker det, så du ville jo egentlig bare komme meg inn i salen og ringe og høre at alt gikk bra, og det gjorde du jo heldigvis. Mm. Jeg har alltid sagt til stallguttene mine, hvis dere detter av i banen, så kryper dere under reklameskiltene, så dere døde der, for det sitter gjerne folk og ser på hjemme som er glad i dere. Altså. Ja. Det er jo for så vidt sant det. Jeg har en skole her, vet du. Men jeg tenker litt sånn, hvordan er egentlig forholdet mellom dere? Går det egentlig bra å jobbe sammen så mye som det dere gjør? Ja, det gjør faktisk det. Det er mange som, vi har fått det spørsmålet mange ganger, men faktisk så går det bra. Vi er vel ganske like egentlig. Han har temperament, jeg har temperament, men så vi kan brase opp og krangle litt, men det er 2 minutter etterpå så er det glemt og over igjen. Så det går faktisk veldig bra. Er det noe med Svein Ove du liksom, som gnager deg litt? Neida, det er jo ganske naturlig det, og det er jo sånn livet er når du kommer og har vært så lenge sammen som vi har vært, så han kjefter på meg litt av og til innimellom, men det biter ikke på meg, vet du, så det preller av. Hvem av dere er det som er sjefen? Nei, han har fått overtatt mer og mer da, men det er jo greit, jeg driver jo butikken da, men ok, han har noen nye ideer på treningsfilosofi og sånt, så han får noe puttelig på. Han må jo få prøve seg frem. Det gjorde jeg når jeg var ung. Men det jeg sier er at det er viktig å lytte på de gamle med erfaring. Jeg husker jeg satt mange, så en hel natt med Karsten Buer. Og det var ganske utrolig. Det var folk som ikke trodde, bare fikk tips av Karsten. Og det var gode tips, og du skal lytte til de som har erfaringen. For det, ikke for at de er bedre, eller jeg regner med for bedre enn noen andre, men jeg regner med den erfaringen min har jo hjulpet veldig på. Og i travet så er det jo mange små detaljer som kan gjøre et godt resultat. Jeg fikk en hest en gang som heter Byboy, og den fikk jeg beskjed på av eieren og Eidi Hønefoss da, at jeg skulle ta med til Nestun, og så slakta han. For døtrene til eieren, vi ville ikke, han fikk ikke lov å slakte ned. Men vi må ikke sende slakteoppgjøret, sa han kompisen til meg, for da kom det i posten. Så fikk jeg han til neste, men jeg har alltid likt å eksperimentere litt med skoing og balansering utstyrsmessig og sånt. Så det var jeg opplevd av. Sven Hansen var en fantastisk mann på det settet. Bare for en sånn liten input der, så kjørte vi med en liten hest Gyri den gangen. Vi gikk med 4 forskjellige sko, da traf det. 4 forskjellige sko, sant? Sånn er det ikke i dag. Men jeg lærte jo veldig mye ut av det. Så jeg satt på denne Byboy et par plastikkiler til 12 kroner. Og forandret travet helt og holdent på den. Satt banerekord på Nestun. Og vært haugevis med løp. Og Gud vet om ikke han lever den dag i dag. Så det er at det er små detaljer som er litt artige å finne ut av. Det har følt meg hele livet. Det er artig å prøve. Det er gøy å finne en hest også for å eksperimentere med. På det settet var det sikkert ikke gøy å finne Rex Rodney. For han sprang jo, sant? Og mange med han, så er det sånne der. Men for en så er noe som gjør ikke fungerer på, så å få prøve seg litt frem. Og så sier jeg, det har jeg liksom følt det veldig artig og litt sånn yrkesmessig stolthet når jeg får det til da. Mm. Så, det blir en mestringsfølelse. Det blir en mestringsfølelse, faktisk. Mm. Ja, det er fullt forståelig. Jeg tenker på, sånn som for din del, Svein Ove, som stallansatt da, i mange, mange år, har du jobbet for noen andre? Har du vurdert det liksom, å jobbe for noen andre? Nei, både ja og nei holdt jeg på å si. Nå angrer jeg litt på at jeg ikke reiste litt uten jeg var yngre og jobbet hos en av de store trenerne, enten Sverige eller sånt. Og det kunne jeg godt ha tenkt meg gjort. Nå er det for sent, men jeg jobbet vel
4-5 år hos Svein Harald Håvardstuen, men da samarbeidet jo han litt med min far, så det ble jo, det var jo her på banen det, og borte på Haukåsgård, så sånn sett så var jo jeg, har vi egentlig alltid vært der da, men det var 4 år hos Svein Harald, og han var flink, jeg lærte mye nytt hos han også, så det de to jeg har vært hos. Mm. Liksom, planen at Svein Ove tar over for fullt en dag, liksom? Ja, når han vil, så kan han få overta. Hva gjør du da? Nei, da går jeg her, så jeg skal jo henge her, syvende far i huset, skal henge i et eller annet hjørne her til slutt. Så, så det at, nei, det blir jo til at jeg ikke er typen som kan sette meg hjemme og se på veggene, så det blir jo til at jeg er med så lenge som helsen holder, og den er veldig bra. Jeg blir innkalt til Haukeland sykehus en gang i år. Jeg spurte om de kunne gjøre det for 15 år siden, for jeg har jo et risikoyrke. Så jeg er full sjekk en gang i år, og da kaller de meg inn, for ellers blir det ikke. Og da går det igjennom fra topp til tå. Det er så utrolig bra helse at det blir sikkert noen år til. Du har EU-kontroll hvert år, altså. Jeg er på EU-kontroll. Ja, det er bra. Hvordan, har du noen planer rundt det? Når du vil ta over? Hvordan du ser på det? Han sier når jeg har lyst, det sier når jeg får lov. Så kan jo han formulere det sånn som han vil. Neida, men det er ikke noe hastverk med det egentlig, for vi samarbeider såpass bra at om jeg hadde stått som trener eller han stod som trener, det hadde vært akkurat det samme som det er nå, så det er ikke noe forskjell på det, så det er ikke noe som jeg stresser med, for å si det sånn. Den dagen han gir seg, så faller det naturlig at jeg overtar, så får det bli så den dagen det blir det, hvor tid det får vi se. Du har fått spørsmålet mye om det ikke skal bli Østlandet på deg, men vurderte du noen gang, Ove, Østlandet eller noen annen bane? Ja, jeg gjorde det. Jeg hadde jo tilbud på Klosterskogen den gangen når Asbjørn Mjella begynte der. Da. Og det var jo riktig tidspunkt å flytte på seg til Skien, for eksempel. For de trenerne som var igjen den gangen, de var jo begynt å dra på årene. Og der var jeg på nippen til å reise til den gangen. Det er vel det nærmeste her. Og så fikk jeg et veldig godt tilbud fra Sverige en gang. Så med de fine bildene med rød stuga i skogen og en gård med 12 bokser, og den vurderte jeg litt. Grann. Men det blir jo, jeg er gjerne fra Hemekjær, og synes du har ansvar for de du har hest for, og gjerne du har fått i kjøpen hest, så det er ikke bare det å stikke i vei. Blir Østland på deg noen gang? Nei, nå er det for sent. Ja, for sent og for sent. Jeg skulle aldri si aldri, men i utgangspunktet så har jeg ikke det noe jeg går og tenker på. Hadde jeg vært bare meg, så hadde jeg nok reist. Men jeg har en familie med unger, og så jeg har lyst til å ta mest mulig del i, for å si det sånn, da, nå under oppveksten de er. Så det er jo ikke til å stikke under en stol at de har tøft liv de ser oss på. Det er travkjøring hver dag, og mye reising på dem, så det er sjelden de har tid til å sitte hjemme en kveld. Så det er et tøft liv de har der borte, virkelig, og jeg har valgt å ha det litt roligere og kunne tilbringe mer tid med familien. Så jeg satt en gang og diskuterte det der med Ben Orre og Per Ulven da, inne på Bjerke der også. For da kunne jo, de søkte jo ledige staller mange plasser, og lurte på om jeg skulle søke. Og da husker jeg begge de to frarådet med, og Ben Orre, han sa det så greit at det er bedre å ha 14 starthester en torsdag i Bergen enn å ha en på Momarken, ene lagen, to på Bjerke og tre. Så får alle 14 ut på en dag og får fri resten av uken. Og da begynte jeg å tenke litt på det. Det er jo litt andre ting enn bare trav her i livet da. Så det ble jo det ble. Mm. Ikke sant. Sånn som du nå da, Ove, hvordan ser du på fremtiden? Hva tenker du liksom? Er det som du sier, du kommer til å være med i stallen? Ja, det blir meg gjerne til det. Og så ha en gjerne en hest for meg selv til når jeg begynner å dra skikkelig på årene og begynner sånn, så vil jeg ha en hest i en hjørne her, holdt på å si, og kose meg med. For det er jo greit å ha noe å gjøre på. Du kan ikke bare sitte hjemme og sånt. Så. Men som sagt, så er det så bra nå at Ole Gopp, han var 72, var det han satte med sist jeg snakket med han. Og kjører enda, så det er jo en del år til jeg er der da. Og han, det er en mann som jeg respekterer veldig høyt. Jeg har sett det opp til i mange, mange, mange år. Så jobber på og sånn. Sånn blir det vel med meg også. Er det liksom noe du føler at du virkelig skal gjøre før du legger kjørehandskene på hylla ute i banen? Nei, det er som mange, ja de fleste som blir spurt som er trenere, det er jo gjerne å vunne litt kriterier eller derby, men egentlig så er vel mulighetene, du skal ha en god hest, og du skal, så at jeg ser det ikke så sånn oppnåelig per i dag, da, men det hadde jo vært en drøm. Derby eller kriterier, en av de. Derby eller kriterier, ja, ut av de klasseløpene, ja. Ikke sant?
Hvordan har du liksom sett for deg noe karriereslutten? Har du et sånt drømmescenario om at den datoen bestemmer du at det løpet er det siste du gjør, liksom, sånn som Stigo gjorde? Ser du for deg noe sånt? Ja, jeg tror jeg kommer til å ta en sånn beslutning når jeg endelig gir meg. Da skal jeg på seremoniplass og spenne av med skoene, som de gjorde med Rex Rodney. Så jeg tror jeg kommer til å finne på et eller annet sånt. Nå er det slutt. Men det blir en del år til? Ja, sånn som jeg føler det i dag, så kanskje det blir en del år til. Jeg vet sannelig ikke. Jeg tar det litt etter litt. Da. Som jeg vet jo at dette går jo videre av seg selv med Sven Ove, så det at det er sånn så når du tar, men når du har tatt den beslutningen, så er det jo det tatt, og da får ikke du tilbake der som du er i dag. Mm. Ikke sant. Hvordan ser du på fremtiden sånn sett da? Min egen del? Nei, jeg ser jo på meg at jeg skal kunne overta en gang, og han har jo alltid drevet størst i Bergen da, for å si det så med mye hester og sånt, og jeg ville vel kanskje hatt litt mindre hester og prøvd å ha litt mer kvalitet, men det er jo vanskelig å få til, det er jo sånn som alle vil, men du må jo så regel ta til takke med de hestene du får selvfølgelig, så, men litt mindre stall, litt mer kvalitet og satset litt mot unghestløp. Men er du fortsatt på travparken hvis vi ser x antall år frem i tid, eller er du på en gård rundt her, eller hvor tror du? Jeg kunne godt tenkt meg å dreve på en gård, men problemet her i Bergen er at det finnes ikke gårder tilgjengelig med treningsforhold. Så det er jo disse handicappene våre her i Bergen. Det er jo bare asfalt rundt omkring, og der er de heldige østpå som har mer muligheter med gårder og treningsforhold på. Så sånn sett så kommer han nok til å være her på banen, ja. Men du kommer ikke til å plutselig skifte ut trav med noe annet? Det skal du aldri si. Det spørs jo hvordan det går med trav i fremtiden. Så lenge det går an til å ha det som et levebrød, og det går an til å overleve på det, så kommer jeg til å gjøre det. Men skulle det vise seg at det blir vanskelig å kunne leve av det, og det er jo ikke noe fasit på at jeg skal få det til som trener. Det blir jo en overgang, og det får jo tiden vise hvordan de resultatene blir. Så klarer jeg å opprettholde gode resultater, så fortsetter jeg. Men hvis det den dagen viser at jeg ikke er god nok og duger som trener på en eller annen måte, så er ikke det mulig at jeg finner på noe annet for å sitte og kjøre sist i mål over flere år. Det gidder jeg ikke. Hva hadde du drevet med om du ikke hadde drevet med trav? Nei, det er vanskelig å si. Det er langt ifra handy, så det hadde jo ikke blitt noe handy, men i hvert fall. Så, nei, det eneste jeg kan utenom dette her, det må jo være å kjøre en lastebil eller noe. Ja. Hva hadde du gjort da, hvis ikke du hadde hatt alle disse årene i banen? Nei, det er vanskelig å si for mitt vedkommende, for det ble liksom, jeg vokste jo opp med hest, og helt fra jeg var pitteliten. Jeg var jo nærmest en nabo til Arvid Karlsson en gang, og luftegården til Karlsson var jo 20 meter utenfor gatedøren for oss. Vi hadde trener på ene siden og trener på andre siden. Bodde midt imellom, og vi hadde treningsløyper rett utenfor huset vårt, i Slodd som vi kjørte den gangen. Og jeg var ganske liten, jeg begynte å kjøre rundt der, og stallgutten til Karlsson kom og spente på vognen, og jeg kjørte rundt og rundt og rundt til de kom og hentet meg igjen. For jeg klarte jo ikke å sele av og på med den der i Slodden der. Så det har liksom blitt sånn hele veien, og jeg var faktisk god på skolen, om jeg skal si det selv. Hadde gode karakterer. Læreren min var gal for at jeg skulle begynne med hester, og ringte til min mor og de, og sånn. Men det var liksom så ensporet på den veien der at det ble noe sånn. Aldri tenkt på noe annet. Nei, ikke sant. Det er trav for alle penger. Hvordan er det egentlig det middagsbordet da? Det lurer jeg litt på. Du var innom det i sted at han vinner flere løp enn da nå. Det er ikke så moro på julaften lenger. Nei. Men hvordan er det hjemme da? Nei, det er kjedelig. Nei, det er jo naturlig, så det er at, nei, det går veldig bra. Nå koser jeg meg med barnebarn og jeg, og han snakker, hvis han i hele tatt, han får ikke lov å flytte, for de skal ikke mer enn 5 mil unna meg, barnebarna mine. Så da er han stengt, og kanskje langt han kan reise da. Kan gjerne reise ned til Haugesund. Ja, det er bra. Du blir fanget her sånn sett. Ja. Ja, men det er bra. Da blir dere i Bergen. Ja, sånn så det er. Jeg vil holde alle døren åpen, men sånn som det ser ut nå, så blir vi nok i Bergen. Ja. Bra. Det er fint. Jeg har vært gjennom mye av det jeg fikk, mange av de svarene jeg håpet kunne få. Ja. Så bare la mikrofonen henge litt på gutta, så...